Der, det er fem unge musikkstudenter fra Telemark. Og de har så lyst til å akkompagnere deg i yndlingssangen om Misty. Kan ikke vi begynne med det? Du går bort og synger Misty der. Nå? Ja, med en gang. Vær så god. Gjete? Nei. Den har du øvd, eller? Ja. Den her melodien, den kjenner du, hva? Det er altså, det er Gretes nattklubbsang. Det er den som du synger på alle nattklubber rundt omkring i Europa. Det er liksom, det er ikke godnattsangen din, tvert imot. Og nå har vi tenkt at du skal synge den sammen med oss for første gang. Har du lyst til å prøve det? Gutta har øvd, og vi... God natt, Vita, di. Så går det B også, kanskje? Ja, går det B, ja. Sjekk at tonarten alt i orden. Ok, ok. Det er det. Skal du synge med meg? Nei, ikke. Nei, går det, går det, går det, går det. I'm as helpless as a kitten up a tree. And I feel like I'm clinging to a cloud. I can't understand. I get misty. Just holding your head. Walk my way. And a thousand violins begin to play. Or it might be the sound of your hello. The music I hear. I can miss me the moment you're near. Grete, du har jo sagt om deg selv at din sol skinner bare hver kveld. Nattens dronning, du stråler hver dag. Lakenskrekken gjør deg glad. Til slutt et par små varme alvorsord. Du har hjertet med i alt det du gjør. Du er redd, men du tør. Og din kunst har satt varige spor. Grete!